Hvis dere har med Bibel, så kan dere slå opp i 2. Peters brev, kapittel 1. Hvis dere har mobil, så kan dere gjøre det der. Det er ikke en sånn voldsom tekstutleggelse vi skal ha i dag, men temaet jeg har fått er med utgangspunkt i en tekst fra 2. Peters brev. Så mens dere finner det, så kan jeg finne mine talnotater. Og temaet på konferansen i år er tro. Det er det du ser går igjen i de ulike, ulike talene og i veldig mange av seminarer. Det temaet jeg har fått er tro og virkelighet. Og så er det kolon, og så er spørsmålet, er tro blind? Er tro blind? I går så snakket Michael om hvorfor tro. Og senere i dag så skal vi høre Lara få snakke om det å vokse i tro. Men jeg skal altså få lov til å snakke om blind tro. Og jeg hadde en opplevelse for ikke så veldig lenge siden, der det var en jente som sa til meg noe som sikkert ikke var sagt i vond vilje, men som likevel kanskje ikke oppfattes som det største komplimentet jeg fikk i løpet av dagen. Men hun sa det sånn som det her. Det virker så fint å være troende. Og bare følge noe blindt, liksom. Jeg beundrer det, men jeg klarer ikke selv. Og da blir mitt spørsmål til dere. Når hun da berømte meg for min blinde tro, hva er din umiddelbare assosiasjon når du hører ordet blind tro? Vend deg til sidemannen og bare si ut det første som du kommer på. Vær så god. Din første assosiasjon til ordet blind tro. Ok, her er mange tanker. Det er glad for å høre. Det er sikkert mye som kunne sies, og nå er det ikke dere som skal få anledning til å si det herfra. Men bare for å dele min umiddelbare assosiasjon, så er det her ordet blind tro litt i samme kategori som... Ja, når noen sier at jeg har litt konstruktiv kritikk til det, da vet du at jeg egentlig har tenkt å si at noe var dritdårlig. Det er litt sånn, ja, jeg har noe konstruktiv kritikk. Og så sier jeg på en måte, og så er det bare kjempedårlig. Eller når jeg spiller fotball... Og så er det noen som slår en passning, og så sier jeg høyt det alle tenker, ja, godt tenkt, eller godt forsøkt. Det betyr egentlig bare skikkelig dårlig passning. Prøv igjen neste gang. Og så har du jo blind tro, som bare sånn implicit, underliggende, sier noe sånn som at litt dum. Du er litt dum hvis du tror på noe blindt. Er dere med? Det ligger en underton der på at det er noe som, tja... Ikke akkurat jeg får deg smarte, så når jeg fikk det som et kompliment, så var det jo slett ikke som et kompliment jeg tok det. Jeg hørte derimot at, ok, jeg beundrer det sånn for at du klarer å blindt følge noe. Definisjonen av blind tro kan være mange. En ordbok sier det som følger at tro uten sann forståelse, oppfatning eller gjenkjennelse, det er da blind tro. En annen måte å si det på kan være at blind tro er rett og slett ubegrunnet tro. Nå kan du få opp neste slide her, så skal jeg dele hvordan blind tro faktisk kan være tilfelle i mitt liv. Jeg begynner nemlig våren, mars, tidlig på semesteret, alltid med en tro på at i år skal være året. Der Brann kommer til å gjøre det så bra at jeg henter hjem seriegullet. Og hvert år så er jeg like overbevist, og hvert år så kjenner jeg like sterkt på gleden og forventningene knyttet til sesongen som vi har foran oss, at i år så henter vi gullet hjem. Og så viser seg selvfølgelig gang på gang på gang, år etter år, at det skjer aldri. Det kommer alltid noen sånn trønderfolk og ødelegger moroa. Og så er det akkurat som jeg har et sånn akutt tilfelle av at jeg glemmer det hvert år. For det er at jeg tror like sterkt. Så du kan si at i mitt liv så finnes det definitivt blindsoner og ubegrunnet tro som min ubegrunnet og overtro på at Brann skal vinne hvert år. Men hvis du tar på neste slide, så tror jeg at den i enda større grad belyser det som en del tenker på som blind tro. På den oppstillingen der som du finner på
internett, hvis du googler faith and science, så får du en oppstilling av to forskjellige kilder til kunnskap som veldig mange har. Den ene er jo vitenskapen, og vitenskap i vår tid og i språket vårt og i tenkemåten vår, det er virkelig en god kilde til kunnskap og viten. Og det er det fordi at der har du en idé, du tester den, du prøver den, du observerer, og så får du en hypotese, og så er du kritisk tenkende i hele prosessen, og så tester du og vurderer og kritiserer den hypotesen, og så blir den bedre og så videre. Og det her er liksom, når folk sier at jeg tror ikke, jeg vet, så er det ofte fra det tankesettet der at man henter den ideen da. Og så har du det andre da. Det som jeg tror veldig mange umiddelbart assosierer med kristentro eller religiøs tro, eller bare ordet og tro. Sånn som to jenter som jeg snakket med på Grillen Kristen på Blinden for bare 4, 5, 6 dager siden. Så hadde vi en lang, lang samtale, og bare midt inne i den samtalen, som jeg opplevde som kjempekonstruktiv, og vi snakket godt om det ene og det andre temaet, så kom denne påstanden, ja, men det her er jo bare ting du tror. Sant? Jeg vet jo. Og med det så sikta hun som sa det da til nettopp det hun kunne få åpenbart av den vitenskapelige metoden. Jeg vet jo, men du tror jo bare. Og da tenkte hun noe sånn som det her. Sant? En tro er en idé som popper opp i hodet på en eller annen. Du ser bort ifra alle slags bevis eller motbevis eller observasjoner eller kritiske stemmer eller hva det måtte være. Og så bare tror du på det. Og så fortsetter du sånn til du dør. Der har du blindtro, der har du religiøs tro. Og der tror jeg faktisk du har mange sitt syn på hva det er å være en troende i dag. Om ikke alle. Kanskje det er derfor, på grunn av at folk ser på religiøs tro som en sånn ubegrunnet ting, en dårlig type tro, at den posten som kom på neste slide dukket opp på Vågsbygd videregående under skepsisuka i vår. De hadde hatt mange frimodige innlegg, mange vitnesbyrd, men også veldig mange gode seminar. Det var Grilling Kristen, og det hadde virkelig satt kristentro på dagsorden på Vågsbygd videregående. Og det du kan være sikker på, det at når du får en sånn lapp hengende på veggen, tilknyttet etter arrangementet du markedsfører, så har du lykkes. Der står det for deg som er svaksynt eller sitter litt langt unna, bare sånn at jeg kan få lov til å lese det opp, for jeg synes det er litt morsomt. Religion is like a penis. It's fine to have one. It's also skulle sikkert så fine to be proud of one, but please don't whip it out to public and start waving it around. Så det de mener er at, hør her, du har en tro, greit nok. Den troen din er sannsynligvis bare en blind, dum tro. Så vær så snill, hold den unna oss. Det er helt greit at du tror. Du kan tro på det private, jeg skal ikke hate deg for det. Men kan du ikke være så snill og holde det unna skolen vår? Vær så snill og holde det unna livet mitt. Og ikke bare ta det frem og starte og veive det rundt som om det var noe du skulle være stolt over. Jeg tenker at den holdningen er noe, det er helt naturlig. Hvis det er sannsynen har på tro. Det er helt naturlig hvis du mener at religiøs tro er ikke noe som skal få lov til å prege livet. Du kan ta på neste slide, så slipper vi å bli forstyrret av det der. Så det er mange misforståelser knyttet til ordet tro. Og derfor er det viktig, hvis dere snakker med folk om tro, så vil jeg utfordre deg på hva er det du mener med tro? Hva mener du når du sier at jeg tror, og for eksempel du vet? Og da tror jeg fort du vil finne ut at det ligger noen misforståelser i vår samtid knyttet til det med å tro. For det første er det den umiddelbare koblingen til at tro, og særlig religiøs tro, det er blind tro, altså ubegrunnet tro. Neste antakelse er at det er bare religiøse mennesker som tror blindt. En tredje antakelse som er ganske vanlig her er at den type tro, eller tro generelt, og viten, det står i motsetning til hverandre. Og så kommer det da til en siste misforståelse som er vanlig, det at for å vite så trenger simpelthen ikke å tro. Det vil jeg naturligvis bestride, disse her 4 misforståelsene, jeg tror jeg nettopp er det, misforståelser. Alle mennesker tror.
Det er et allmennmenneskelig fenomen. Det finnes ikke en eneste menneske her ikke, som inne som ikke tror på et eller annet. Vi tror at det finnes en verden utenfor oss selv som vi kan ha kunnskap om. Og det her belyste en skotsk filosof som heter Hume. Han sier at kroppen min og jeg eksisterer fordi jeg opplever det. Men det jeg opplever kan jo være et bedrag. Og når sant skal sies, så finnes det filosofier som ikke nødvendigvis anerkjenner denne observerbare verden sin eksistens. Så vi tror på at det finnes en verden utenfor oss som det er mulig å ha kunnskap om. Vi tror at det sansene våre forteller oss er riktig. Er det noen her inne som er fargeblind? Hånda i været. Ok. Nå er det noen fargeblinde, en håndfull, kanskje 10-15 mennesker her inne. Og så er det oss andre da, som er korrekt synt, eller fargesynt, eller hva man skal kalle det. Men hvordan vet vi at det er vi, majoriteten, som ser riktig, og ikke det fargeblinde? Har dere tenkt på det? Hvordan kan en vite det? Jo, fordi at vi stoler på at det sansene våre forteller oss er det riktige, og det flertallet av sansene forteller oss, det er sannsynligvis også det sanne. Men det må vi altså tro. Vi kan ikke vite det om verden, at bare fordi at våre sanser forteller oss noe, så er det det som er det riktige. Videre, så må jeg tro på forstanden min. Jeg må tro at det som jeg oppfatter inni hjernen min, ikke er feil, og at det ikke bare er som er gal, og at det som foregår inni der henger sammen. Og det finnes jo flere eksempler på, en ting er individuell galskap, altså alle kan se på en person og tenke at den personen er gal, eller det den sier er galt, men du har jo flere eksempler på at helt folkeslag, en hel by, en hel gjeng har blitt bare revet med av galskap. Jamfør VM i Bergen, sykkel-VM i Bergen, sant? En galskap uten like, folk flommer ut i gatene, og du kan godt kalle det folkefest og liksom patriotisme, men galskap er også en passende beskrivelse til vi skrev på det. Så galskap, hvordan kan vi vite at vi ikke bare oppfatter ting og er rasjonelt sett feilkoblet? Et siste spørsmål, bare for å underbygge at alle mennesker tror på noe, det er din fødselsdag. Hvor tid er du født? Tenk på det i 5 sekunder. Nå vil jeg be deg bevise for meg at du er født på den dagen. Kan noen bevise det her inne? Jeg er født 13. september 1984. Jeg er helt sikker på det. Men jeg er egentlig så sikker på at det ikke var 12. september 1984. Eller 14. når jeg tenker meg om. Hvordan kan vi egentlig vite? Vel, i det tilfellet der så har vi selvfølgelig vitnesbyrdet til min mor og min far som forteller meg at sånn var det. Jeg har fødselsattesten min som forteller det. Men til syvende og sist så må jeg tro at det de sier er riktig. Og jeg må tro at fødselsattesten min har en eller annen verdi for meg som nyttig kunnskap. Ok, bare 4 eksempler her på at tror dere? Det er noe alle mennesker gjør. Og tro, den kan være god og den kan være dårlig. Men tro, det gjør vi alle sammen. Bare noen eksempel på god og dårlig tro. Jeg tror at en typisk tidsoptimist er et klassisk eksempel på dårlig tro. En tidsoptimist, det er en person som alltid tror at den skal rekke mer enn det en faktisk rekker. Så hvis det tar 10 minutter å gå til bussen, og noen av dere sitter og nikker anerkjennende, for det her er dere, det her er livet dere, det her har vært deres største problem så langt. Hvis du tar 10 minutter til bussen, så tenker dere alltid at det tar bare 5 minutter. Og så misser du bussen. Kanskje misser du den bare 1 dag i uka. Kanskje misser du den hver dag i uka. Fordi du tror alltid at du skal rekke med. Men så gjør du ikke det. Du rekker det aldri. Mens en planlegger vil jo da ha en langt bedre tro knyttet til sin egen forventning om hva tid tar. Videre så har du da for eksempel en væroptimist tro på at ja, det vil bli sol i morgen, og her på Sørlandet så har jeg en sterk, sterk tro på at det vil bli sol i morgen. Og det kan jeg jo ha, fordi at jeg er optimistisk, men det er litt som tyder på det utenfor værmeldingene. Så en meteorolog vil da ha et helt annet syn på saken. Videre så mener jeg at god tro ikke bare handler om disse trivielle tingene. Men jeg tror at også når det kommer til de mest grunnleggende trospørsmålene, som hvem er, hvor kommer det fra, hvor skal det hen? Hva består virkeligheten av? Hva er meningen med livet? Jeg tror at også når det kommer til disse spørsmålene her,
som också är spörsmål som alla människor förhåller sig till, så kan vi stå över för både gott begrundad tro och dålig begrundad tro. Och här är det ett mål för oss att söka det vi tror är den bäst begrundade troen. Och här tror jag för exempel att kristen tro är en gott begrundad tro. För exempel satt upp emot Åsa tro eller andra folkfortellingar. Så nu ska vi gå till texten. Tro och verklighet är troblind. Hade Peter, den här ynda aposteln till Jesus, en god tro eller en dålig tro? För har Peter bara en sån religiös troende som följde något blindt utan att egentligen ha någon god grund till det? Eller hade han goda grunder till att välja det liv han valde och si de ting han sa? Vi ska börja med till det verset här. Och det vill jag ge till er som ett tips. När du ser ett bibelvers så kan det vara nyttigt till mycket. Men bibelverset står alltid i en sammanhang. Så bara väldigt kort. Det här verset här, det står i då sammanhangen andra Peters brev. Det är ett av två brev som Peter då skrev till olika kyrkeledare och sånt i den tidiga kyrkan. Och det brevet här, då kan du ta till nästa slide. Det brevet här, det är på en måte i en sum, så handlar det om att uppmuntra de troende att följa sannhetens väg, utveckla en kristen karaktär och passa sig för de som sprider lögner. Det är då min, kan du säga, uppsummering av brevet efter att ha läst det. Alltså så är det ett brev som skulle uppmuntra de troende på den tiden. Vi kan också se på det som en uppmuntring till oss här inne som tror på Jesus, som sannheten, till att följa den vägen och till att bygga en kristen karaktär och till att passa oss för att, vet du vad? Det är inte alla som är ute efter att snacka om sannhet. Men det är faktiskt någon som far med lögn. Så hur förhåller vi oss till det? Vidare när vi snävrar in så står det på ett måte som det stora överskriften för brevet, men i det här första kapitlet så ser vi att det är ett avsnitt som vårt vers står i, som är då vers 12-21. Och i det här avsnittet så finner en ut, hvis en läser igenom det ett par gånger, att det handlar egentligen om något som kanske inte är så upplagt när du läser igenom det för allra första gång. Men efter ett par gånger så blir det upplagt för en att det handlar egentligen om det nya testamentets vittnesbud, vers 12-18, alltså disciplinernas vittnesbud, och det gamla testamentets vittnesbud, vers 19-21, alltså profeternas vittnesbud. Så det avsnittet vi är inne i nu, det är Peter som lägger ut om de trovärdiga vittnesbuden till författarna av det nya testamentet och det gamla testamentet. Och så kan du ta på nästa slide och så kommer vi då till vårt vers. Som är andra Peter vers 16. Vi följde ju inte klokt uttänkta myter där vi kunde göra för dere vår Herre Jesu Kristi kraft och hans komme. Nej, vi var ögevittner och vi såg hans gudomliga storhet. Vi följde ju inte klokt uttänkta myter. Det är tydligt att någon hade misstänkt de kristna för att ha följt klokt uttänkta myter. För att han hade behov för att avklara att, vet du vad? Så är det inte. Det var något med substans vi följde. Det var Jesus Kristus vi följde. Och det vi såg hos Jesus Kristus, det var stort, det var så verkligt att när vi såg det så gjorde han intryck på oss. Att vi bara må fortälla det till dere på en måte som gör att dere inte bara väljer att tro det och låter dere overbevise om det, men att dere, sånn som vi disciplinerna alltså, väljer att sätta livet som insats på att det är sant. Nej, vi var ögevittne och vi såg hans gudomliga storhet. Wow! Hur är det Peter pröver överbevisa oss om att det inte bara var blind, dålig tro det här, men att det var god tro? Vi ska se på några exempel på det. Väl, han skriver i vers 15, och det är intressant. I vers 15 så står det... Ursäkta. Samuel, nu måste du vara stilla. Och det är om att göra för mig att dere alltid ska huska dessa ting också efter jag har gått bort. Och det är om att göra för mig att dere alltid ska huska dessa ting också efter jag har gått bort. Hur ville du efterlatte ett vittnesbud som människor skulle huska
hvis du levde i dag? La oss si du hadde en stor opplevelse, du var på en bursdagsfeiring, eller det var russetida di, eller hva det nå enn måtte være. Hvordan dokumenterer du det? Hvordan sørger du for at etterkommerne dine skal få et innblikk i hvordan ditt liv var, eller det som var viktig for deg? Og jeg tror at for vår del så tar vi utvilsomt som bilder av det. Vi filmer det, vi dokumenterer det med de tingene vi har for hånd, og vi dokumenterer mye. Og jeg tror ganske mye av det vi dokumenterer som våre etterkommere simpelthen ikke vil være interessert i å sitte og se igjennom. Og det er helt greit. Men det som er aller, aller viktigst for oss, det ønsker vi på en eller annen måte å videreføre. I antikken så hadde en åpenbart ikke den type muligheter, men en hadde en formidlingsform som var veldig effektfull, og som gjorde at de første kristne de ble kjent som bokfolket. For det de gjorde for å ivareta disse her tingene som levde så sterkt hos de som var der, for eksempel apostlene. Det som levde så sterkt i dem og hos dem, det de gjorde for å ivareta det var å skrive det ned. Og nå vet jo vi her at Paulus har skrevet både et første brev, det sier han i sitt andre brev, og vi vet at han skriver sitt andre brev. Men det vi også sannsynligvis vet, det at ikke Paulus, men Peter, han var også den som instruerte Markus evangeliet. Så kanskje det er det han sikter til her i vers 15, ved at han sier at han ønsker at det skal leve videre i oss. Nemlig det at han var den som på en måte ble fortelleren som Markus skrev ned fra. Og det her er på en måte, det her er det tidlige kirkefedre som vitner om, så det er svært sannsynlig at nettopp det er tilfellet. At Peter fortalte til Markus, her var det, sånn var det, opplevde det. For eksempel den hendelsen han sikter til her i vers 16, når han skriver, vi var øyevitne og så hans guddommelige storhet. Når han sikter til Markus kapittel 8, der Jesus tar med seg Peter, Johannes og hvem er den siste? Andreas? Hvem? Peter, Johannes og? Jakob, ja. Opp på fjellet. Forklarensens berg. Transfigurasjonen, og så blir de vittne til noe som de aldri vil glemme. De blir vittne til at Jesus blir så, hold dere fast, han blir så hvit, står det, som ingen menneske kan farge et hvitt plagg. Det var åpenbart før blenda kom på markedet. Han ble så hvit, han ble så skinnende, han sto der i hele sin oppstandelseskraft, sånn som han en dag skulle stå der igjen når han faktisk så sto opp. Og ikke lenger var Jesus som skulle gå inn i lidelsen, men var Jesus kongen som reiste seg opp og brøt dødens makt. Sånn viste han seg for deg. Så stor, så mektig, så fantastisk. Og det fikk disse her tre se. Og hvordan skulle de videreformidle noe sant? Hvordan skal du fortelle noe sant til folk? Hvordan kan du sette ord på noe som skinner så klart som du aldri har sett noe skinne før? Vel, du har ikke noe annet å gjøre enn å skrive den ned. Og så blir det ikke akkurat det samme. Så de skrev det ned. Peter sørget for at hans vitnesbyrd, og det viktigste essensen av evangeliet, ble skrevet ned. Akkurat den tingen skrev også både Matteus og Lukas ned i sine evangelium. Og disse fire evangeliene er bare fire forskjellige øyevitne som forteller om hva de opplevde med Jesus. Det er fantastisk. Fantastisk. Så tekst, det var en viktig måte han prøvde å overbevise oss om. Han skrev ting ned og prøvde å dokumentere det. Satte det inn i en kontekst der det ble sagt noe om hvor tid det var, hvor det var, hvem andre historiske personer som var der. Og den dag i dag så regner vi vår tid etter det. Og selv om noen sier før og etter vår tid nå, så er det før og etter Kristus. Det har vært sagt i 2000 år. Før og etter Kristus. Vi regner vår tid etter det. Så sannsynlig anser vi det for å være. Videre så understreker Peter det at, hør her, det var ikke myte det her. Vi så det jo med våre egne øyne. Vi var øyevitne som forankret det her i at mange mennesker så mange som flere tusen på en gang så det her, kan vi lese i første kor. Så forankret han det i sansene. Vi både så, vi hørte, vi følte. Og så er det et veldig sterkt vitnesbyrd som Peter med sitt liv demonstrerer i forhold til at det her ikke bare var blind, dårlig tro, men at det faktisk hadde skjedd. Det var at det ble så viktig for ham. Det ble så avgjørende de tre årene han vandret med Jesus. At han selv, når folk rundt han mente at Jesus var død og ikke oppstått,
så valgte han likevel å tro på den oppstandende Jesus, fordi han møtte ham. Og han valgte ikke bare å tro på ham som en teori, dere. For det er lett for oss å snakke om tro hvis det bare handler om en mening. Men han valgte å tro på Jesus til døden. Og etter all sannsynlighet å dømme, så ble Peter korfesta selv, opp ned. Og til den type død var han villig til å være lydig. Altså, når du møter et menneske som er villig til å offre mye mindre enn det, så blir du litt fascinert, vil jeg tro, akkurat som jeg. Hæ? Hva er det som får deg til å ville offre så mye? Hva er det som gjør at jeg tror så sterkt? Nei, Peter demonstrerer slettes ingen blind eller dårlig tro, men en tro forankret i ulike typer kriterier som vi kan stole på. Og i løpet av konferansen her så vil dere høre mange gode seminarer og taler og begrunnelser for hvorfor kristen tro er verdt å tro. Og hvorfor nettopp Kristus er verdt å stole på i det han sier. Og jeg håper at jeg kan være med og bygge dere opp i troa. Nå skal vi få opp på bildet her neste slide. Og jeg ble bedt før talen her, og jeg vet ikke hvorfor. Det kan være en sånn mistanke om at Karl Johan han kommer til å trenge litt hjelp til å fremstå litt mer intellektuell. Og så vi gir han tre latinske ord, og så kan han bryne seg på deg. Så Pesigve er sånn, kanskje du sier noe om de tre latinske ordene? Og ja, gjerne knytter deg til reformasjonen. Det er good. Stå på. Så det jeg måtte gjøre var jo fordi at jeg kan jo, jeg er hverken særlig sånn akademisk anlagt av natur, eller heller kan jeg latin. Så jeg måtte jo google, hva er disse tre latinske ordene her? Notitia, sensus og fiducia. Og hvem i hekken var det som sa det her og forvirret? Og så skjønte jeg etter hvert at det her kan faktisk være nyttig. Så takk, Per Sigve. Det var veldig nyttig. Og nå har jeg lyst til å innlemme dere i hvorfor jeg mener det var nyttig. For i det norske språket så har vi ordet tro. Og ordet tro er, på en måte, det bruker vi om alt mulig. Vi bruker om alle disse her tre fasettene av tro som blir presentert gjennom latinen her. Men det vil være nyttig for oss å vite noe om de ulike typerne tro, fordi at reformatorene, Melanchthon, Luther, de sa det sånn at for å komme til den frelsende troa, den som vi kan lese om i Efeserbrevet 2:8, for å nå der dere frelst ved tro, det er ikke bare en tro som notitia, den første. For notitia, det er en slags tro som sier noe om at du har kunnskap om noe. Du har kunnskap om et eller annet som gjør at du kan tro det. Men det er jo bare en intellektuell øvelse. Det er jo bare noe du kan si, vet med din forstand. Det er ikke selv. Det er greit nok. Men det finnes et neste nivå du må ta det til før vi snakker om den tro som vi finner i evangelia, som er den frelsende tro. Det er nemlig også assensus. Og assensus, det mener da, med det som mener da, den troa som ikke bare vet noe, men som også samtykker i det, som sier, ja, det her vet jeg, og vet du hva, jeg er helt enig i det. Det her samtykker til. Men enda, på disse to nivåer, har vi ikke kommet ned til det som Luther kaller den frelsende troa. For den kommer først på fiducia. Og dere igjen kjenner kanskje ord fra sola fide. Troen alene, fiducia. Og fiducia, det er ikke bare kunnskap om eller samtykke med, men det er tillit til. Tillit til at Gud er Gud som frelser. At Kristus er Guds levende sønn som han oppreiste fra de døde. For alle de som tror på han, ikke skal fortapt med en evig liv. Det her vil jeg illustrere for dere. Kan jeg få opp 8 frivillige, helst karer, som kan bare stå her foran nå? Vær så god. 8 stykk kjapt. For nå skal vi ha en veldig sånn pedagogisk øvelse. Det dere kommer til å sitte igjen etter det her, i tillegg til latinen naturligvis. 8 stykk, kom igjen. Her er et lavt terskel, bare kjør på. Dere skal ta imot meg, så dere bør være forberedt på det. Fordi jeg bare får underbygge, hva type tro er det vi snakker om her? Så jeg må ha 8 stykker, altså den er det. 8 stykker. Jeg må ha flere, kom igjen. Her er vi på Veritas-konferansen 2017. Her skal vi være frimodige og dele troen vår og ta imot Karl Johan anfallet. Kom igjen. Og så vil jeg at dere skal stille dere overfor hverandre og låse hendene. Ok, så tro kan være en intellektuell øvelse for mange av dere. Så har troen kanskje vært det. Det har vært en intellektuell øvelse, noe du har forstått, og så har du kanskje samtykket til det. Og så vet jeg at for mange av dere, akkurat som for meg,
så er det her med tillit en ganske krevende sak. Har du tillit til at Gud er den han sier han er? Og til at Jesus vil ha med det å gjøre? Og til at i møte med Jesus, så blir all din skyld vasket bort, og du får en ny identitet i han. All skam som måtte prege din identitet blir byttet med identiteten i Kristus, som forteller deg at du er et nytt menneske. Tør du ha tillit til det? I så fall så kan du prøve tillitsfallet med Jesus. Sant? Jeg kan jo se at her er det 8 menn som er kapable til å ta meg imot. Jeg kan tro at jeg faktisk er villig til å ta meg imot. Men den frelsende tro, det er at jeg har tillit til at jeg gjør det. Og så hopper ut i det. Tusen takk. En stor applaus for deg. Det jeg gjorde ikke for å illustrere min fantastiske tillit til Gud, men for å vise at det er det det er snakk om. Og det er spennende reiser, dere. Det er reiser for noen av dere inn i et ukjent terreng. Og det er reiser du kanskje ikke enda overbevist om at du er klar for å ta dem. Men vit da at en sann tro i tillit, det bygger på disse to andre. Så bruk disse dagene her til å få kunnskap om sannheten. Til å tilslutte det sannheten. Og så håper og tror jeg og ber jeg om at, sammen med mange her, om at du skal få den tillit til at Gud er den han er. Og den han sier han er, som Peter hadde, som alle disiplene hadde, som kirka har hatt. Gjennom forfølgelse, medgang og motgang. At du skal få den samme tillit til Gud. Og ta imot han som din venn og frelser. Det ber jeg om, og det håper jeg om. Og det er slett ingen blind tro. Det er den råeste sannheten som finnes i hele verden. Gud, takk for at du vil ha med oss å gjøre. For at du steg ned i skaperverket og viste oss hva det er å være menneske. Og for at du inviterer oss inn igjen i fellesskap med det. Takk, Jesus. Amen.